I mandagens episode av Paradise Hotel er det Cecilie som må forlate hotellet i det som kan sies å være en ganske opphetet parseremoni. Men det er jo noen ting som ikke kommer på TV. Nei, for tidligere så har vi avslørt at Cecilie hadde en kjæreste på utsiden, og savnet etter han og andre faktorer førte til at denne jenta fikk et sammenbrudd rett før parseremonien. Uflaks? Uflaks. Se på dette. Det blir... Lenny. Nei, jeg fikk jo et sammenbrunn der inne, fordi det hadde vært så sykt mye krangling, og jeg følte at alle som var der inne var, ja, liksom på en måte snakket veldig tøft bak andre personer når de ikke var der, men jeg var den eneste som sto imot gruppa, og som på en måte tørte å si hva jeg mente foran alle sammen. Er det mye spill der inne? Det er jo folk, alle holder jo kjeft, for faen da. Det er jo et spill. De største spillerne her inne, det er jo Simo og Adrian. Ja, altså, det er bare et piss, altså. Jeg du er piss. Ikke å høre på det her, altså. Og så var det slitsomt å ha en kjæreste hjemme i Sverige, da, og tenke på han og hunden min. Og så bare følte jeg sånn, å shit, nå kommer jeg til å knekke sammen, liksom. Og så fikk jeg produksjonen til å si at jeg skulle på tur, da. Og så sendte de meg ut av hotellet, og så skulle de ringe produsenten, da. Og så akkurat når de ringer han, så bare... begynner jeg å hylgrine. Jeg var bare et vrak, liksom. Den dagen jeg fikk mental sammenbrudd og alt sånt, så følte jeg bare at jeg føler det er sykt feil av meg å være her. Og jeg ville heller på en måte ta vare på forholdet mitt, da. Så sa jeg til produksjonen, liksom, jeg vil dra hjem, jeg vil ikke på parseremoni, kan dere bare få meg ut herfra? Men jeg måtte liksom på parseremoni og alt. Og når jeg også røk, så var jeg dritglad, liksom.